Du? Nei, du har. Nei, jeg har ikke.
På butikken og så kjøper jeg det. Jeg vet hvor det er. Thank you.
Ich bin
som ger mig en val. Nu vill jag se. Jeg er sikker på nå.
Hva? Nei, det er med så glad. Hjelo. Nu är det löpande man har idag.